Mira, kan ikke vi lage noen trin til musikkvideoen? Ja, du bare... Det er ikke mulig. Det er liksom ute av ledd, for å si det sånn. Det er ute av ledd? Ja. Vi vil ha deg på våre vegg. Går det bra, eller? Ja. Og du er litt varm, kjenner jeg. Så får vi det.